skal dette fra en start av, så kommer dere til å få mye bedre på merke. På smash så kommer dere til å få mye bedre kraft. Og på droppene dere, så blir det, de kommer mye stipere nedover da. Så det blir de late. Så hvis alle, hvis dere går sammen to og to nå, da finner dere en partner. Ganske mange av dere. Det at dere treffer ballen med dette hodet pekende oppover. Og da vil også ballen få en sånn høy og lang hue at han går opp, og så går han ned igjen. I stedet for bare å ha en rett, gå i rett linje nedover. Og det vil jeg dere skal tenke på i denne treningen dere har klart. Nummer to, det mange at vi skal komme litt nærmere nå alle sammen. Mange av dere holder, dere kan komme enda nærmere, dere kan se på grepen. Så mange av dere holder grepet dere sånn som det her, når dere skal ha muligheten til å slå. Det gjør det lettere for dere å slå. Men det vil dere skal gjøre på treningen deres. Det dere skal ta rekorden deres, så alle tar rekorden i den hånden de ikke spiller med. Så tar jeg den hånden de spiller med, og så holder de den sånn med tommelfingeren ditt. Så dere ser ned på rekorden nå, så ser dere at det en tykk side, eller to tykke sider, og så er det to tynne sider, sant? Ser alle det? Så det vil dere skal gjøre, dere skal ta den tynne siden inn sånn. Og så klemmer rundt den. Så alle bare holder seg stygg rundt. Ser det veldig bra. Det er den tykke siden. Da blir en annen med dere står. Det er noen av dere står med beina sånn. Termen pekende rett mot nettet. Det er også sagt til noen av dere. Dere slår, og så slår dere. Prøv heller å vri dere, sånn at dere får måtte at jeg ikke kan være. Mange av dere slår sånn som det her, så får slå dere. Det vil jeg heller. Siden av banen, og så vil jeg da når dere får vri kroppen når dere slår, og tar dere og tar en steg frem. Det er hjertet av denne, det er liksom, i stedet for å slå sånn, så skal det være litt mye kraft til uten å drive og løpe frem. Det er mye bedre når dere slår her, og så bruker dere når dere slår med armen, så er det mye kraft i slaget. Så dere kan nesten bare henge etter rekker, så får dere mye kraft frem. Det var det som mange av dere, så det er litt sånn, det vil dere skal bli på banen og prøve litt og prøve. Stille dere opp, helt uten ball, bare her gass, stille dere opp, da dere går ned, og så slår dere, og så prøver dere å ta det stykket, der må komme tilbake til midten. Vent alle, hvis dere bare går ut fra dere første banen, så prøver dere litt. Tusen takk. Må ta de, Robert. Ja, har han.
Dette er deilig å se Robert med lurt. Man gjør egentlig litt det samme til deg, bare i stedet for det første steget, at du bare vrir deg litt til siden. Så her så vrir du deg helt rundt, sånn at du hopper nesten, sånn at føttene peker mot motsatt vei. Du blir, ja. Du hopper rundt, så tar du gjerne et steg til, og så slår du. Du må prøve å se hva jeg gjør for føttene, løft du går. Det er fotarbeidet, greit nok. Det er egentlig bare det. Folk kan egentlig gå ut og prøve igjen. Så har man fått bakover. Og så har du venstre på bakken, så fort den. Og så hopper du ut, og da driver du hele kroppen din. Ja, helt rett. Er det bare å stille spørsmål? Ja da. Så hvis du merker at det skjer med deg, så må du prøve å... Det, egentlig, det kan være to grunner til at du gjør det. Det ene er at du prøver å ta ballen for tidlig. Mm. Det andre er at du har forløst håndledd. Mm. Altså sånn at du slår og faller håndleddet din bak. Og da blir det bare... Det henger etter hele tiden. Så det er at du prøver å treffe ballen. Det ene er sånn at du får komplett frem før du treffer ballen. Eller så må du prøve å låse håndleddet med, sånn at det ikke blir hengende etter. Mm. Jeg tenker nødvendigvis å treffe helt opp, for da får du tilbake å gå ned. Ja. Men det viktige er å skake av. Ja, for egentlig da er det problemet mitt. Egentlig, hvis jeg treffer, så treffer jeg på. Ja. Da. Og så får du den bare ned en av åtte ganger. Åtte til. Nice!
Match. Match.